Gratulerer med dagen, Chris. Da blir det pysj og pjolter. Jeg vet ikke om Bjørn får med den fine pysjbuksa mi. Og så skal vi ta og, til solnedgangen ta og smelle en champagne. Det er ikke noe jeg vanligvis gjør. Det er jo ikke egentlig pjolter da, Chris. Men det er mulig vi må klippe litt. Hvordan er det man gjør dette? Dette skulle bli så feiende flott, Chris. Bursdag, det er så... Må skru da, hør du. Ja, Chris, jeg vil gjerne gratulere deg med bursdag, med champagne, pysj og pjolter, som sagt. Og takke for jeg har skrevet noen ord da. Skal vi se... Gratulerer med kjære, gode, snille, rampete, kloke, gærne månestråle som fyller 40 år. Da prøver vi litt igjen. Nei, og så... Jeg vil jo gjerne lage sånn bok til deg da, sånn som du lagde til meg i 40 år. For jeg har jo mye bilder av deg. Veldig mye bilder faktisk, og mye tekst som jeg har gjort. Men det får vente til du blir 50. På 40-årsdagen din skal du få en kjempestor og tung bok, og det er The Red Book av Jung. Det til min kjære synkronvenninne, det er en gave til deg. Og så var det jo masse sånne trær jeg sendte, og der var det masse lykkedyr. Det, tar vi, det er også en plan med da, og det går inn i det synkroniserte. Ja, og så, kunne jeg tenke å synge, siden du liksom driver og holder på med fengsel, kunne jeg synge Din tanke er fri, men jeg dropper det. Så der stopper selvironien. Sånn. Ja. Ja, og så har jeg skrevet noe veldig sånn patetisk, så det finnes jo mange fengsler. Også de fengslene vi har inni oss. Og tusen, tusen, tusen takk og hjerter og smerter og sånn, fordi du hjelper å slippe mine indre demoner fri, sånn at jeg kan bli en friere menneske. Tusen takk for det. Og det vet du. Sånn. Nå passer det meg sånn. Men i helvete. Ja, ja. Og så... Ja. Og så tenkte jeg, leve vel og vel så det, tenkte jeg å si. Ja. Ja, nei, men da gratulerer med dagen, Chris. Veldig, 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 veldig glad i deg. Ha det bra. Ok. Ja. Ta nærme på deg da. Ja, der har vi min mann som prøver å få til dette. Skal vi se? Det var bare en kjedelig sprøy. Gratulerer med dagen, Chris. Kan du overta den? Jeg hadde kjøpt sjampis med skruvkork. Åh! Oi!